Hei, folkens, og velkommen til ny video her på min kanal. Hvis dere har sett før, så heter Alexandra, da kommer til Alexanders Liv sin YouTube-kanal. I dag så tenkte jeg at dette er første videoen i desember, fordi jeg har en aller sånn ordentlig vlogmas-video, sånn vlogmas-vlog, liksom. Fordi jeg kommer ikke kalle disse der sånn sitter-videoer som vlogmas. Vlogmas, jeg kan kalle det sånn der når jeg vlogger, og aller første vlogmas-video kommer vel sånn på fredag. Så det glemmer jeg veldig, veldig mye til, og mange kan sikkert lurer på hvordan jeg klokker, synes jeg poster videoer og sånt. Jeg tenkte å poste i ukedagene, sånn fra mandag til fredag, så tenkte jeg å poste litt sånn rundt klokka 3-4 tiden, dere skjønner. Og i helgene så tenkte jeg å poste klokka 12, dere vet det. Sånn rundt klokka 12-ish. Det kommer bare 12 vlogmas-videoer, og hvis det ikke kommer vlogmas den dagen her, så kommer det en sånn sit-in-video, og jeg har planlagt fra punkt til prikk i hvilken video jeg skal poste. Altså sit-in-video, vlogger og, dere skjønner. Så jeg skal jo poste video fra 1. til 25. Og da i romjula så kommer noen andre videoer. Dette er andre gang jeg filmer denne videoen her, fordi jeg ble fornøyd med videoen, men kameraet streiket, og jeg orket ikke så som en måte på de andre, og ja, det skjønner jeg, så tenkte jeg vi gjør det på nytt. Så i dagens video, folkens, aller første video i desember, 1. desember, så kommer det mine julegave-guide, eller julegave-tips, hva dere vil kalle det da. Jeg har liksom punkter til at mamma kan kjøpe til venninner, eller til mamma, til kjæreste eller bror, eller jeg skriver mest en på venninner, får jeg liksom. Hvert år så har jeg bare ikke venninner, mest venninner. Jeg har faktisk aldri hatt kjæreste sånn i juletiden, at jeg skulle gi en julegave til kjæreste, det har jeg aldri hatt. Jeg tror, jeg har liksom snakket med venninner og sånn, hva de har gitt til kjæresten sine da. Dere skjønner. Så hvis du lurer på hvilken julegave tid jeg skal gi til dere i år, så er det bare, ja. Dette gang, let's go. Det første, det er venninner. Jeg må bare si at jeg har veldig forskjellige venninner. Jeg har liksom, jeg kjenner såpass godt mine venninner at jeg bare er sånn. Og et tips der som en venninne meg gjorde i fjor, det var at hun skrev ned på notat på mobilen sin, liksom. Eller skrev det ned i seg da. Og jeg sa i løpet av året, og jeg sa vel sånn, jeg og henne ble kjent vel sånn første år på videregående, sånn høst, på høst i høst i august. Og jeg sa en gang, bare en gang, at jeg ønsket meg leddlysta. Det var når vi hadde hjemmeskole der. Ja, at jeg ønsket meg sånn leddlysta. Og kjøpte meg faktisk leddlys, og jeg ble liksom overrasket, vet du hva, du har følge gjort mye med, for hun kom liksom inn. Alexander, du har sagt det en gang før, og du ønsket meg bare, hva faen var det jeg sa? Jeg husker ikke hvordan jeg sa det, men så det er liksom tips å notere litt ned, liksom, ting folk sier til deg i løpet av året. Og selvfølgelig hvis de har fått det, så kjøper du ikke, men hvis de ikke har fått det, så kjøper du det. Det er veldig bra tips der. Men den ordentlig beste tipset som jeg gjør til mine veninner, jeg har en veninne igjen fra videregående, forstår på videregående. Vi i år har laget sånn at vi kommer til å gjøre det da i desember, at vi kommer til å dra til Oslo og har liksom veldig vår jente da, at vi drar til Oslo, var som en opplevelse. Det er ikke så mye. Så hvis jeg ikke gir en spesifikk julejobb, og en julevann er å dra til Oslo sammen og være sammen da. Men da var det så sa jeg jo selvfølgelig bursdaggave. Nei, julejobb og bursdaggave faktisk stemmer, for hun har bursdag også i desember. Men det første tipset er i hvert fall, lage en goodiebag. Det har jeg gjort nå i vel 3 år, nå til alle mine venner, når jeg skal gi sånne ting. Da liker jeg å lage en sånn egen goodiebag, for eksempel goodiebag der produkter hun liker, for eksempel sånn. Ja, men det er liksom noen venninner liker make-up, noen venninner vil åpne om make-up, beauty ting, og noen andre er ikke opptatt i det hele tatt. Og da er det tips å kanskje kjøpe en stor kopp, det er for noen som vil på søster en greie og sånt. Kjøpe godteri, hvis den personen liker databrød, som de kalles. Men jeg, de unge, mener energidrikk, men ja. En liten goodiebag. Jeg liker selv å få seg på en liten goodiebag, for da føler jeg at du har brukt tid på det. Hvis dere skjønner, man har brukt tid på det. Så en lage goodiebag, det er det beste tipset. Goodiebag. Og bare beste.
Jo, för jag skulle ha liksom hudbad där jag sa lite med min sminke och så lite hudbleje. Alltså jag la i två, ja, jag köpte som tre produkter och så jag tror jag ett hudbleprodukt och två sminkeprodukt. Och så blev det skitmassage jag lägger mig till, liksom sådana små produkter som du kan köpa lite på Lyko för exempel och sånt. Det är gott tips och ett gott tips också att köpa sminke från Makeup för det. Det har väldigt såna, det är väldigt god pris i det är mycket salts på mitt makeup. Så lager Good Bite är bäst för mig, gör det hvert år. Nummer två, det är då kits fra mitt makeup. Jag älskar kitten till makeup och har så goda kits på mitt makeup. Du får väldigt få billig peng också, du får liksom såna dedikerat till sminke, hudpleje och liksom blanda. Det är då som den personen kan testa lite från Makemeka. Jag anbefaler uansett att köpa smink från Makemeka till vänner och vänner och sånt. Så kits från Makemeka är det bästa. Och så nummer tre, det är då Makemeka sina produkter. Det är också väldigt billigt och det är väldigt på salg. Ja. Det är så att någon så har lagt som en kampanj, eller inte kampanj, vad det kallar det. Någon uker i mån så gör det så att hvis du köper, du kan köpa 10 produkter för 200 kronor. Alltså, du lägger 10 produkter i handelkurven eller 5, husker inte 10 eller 5. Och så får du allt för 200 kronor och så mån i till det så går det ifrån här i det, skjønner. Och det är ju bra tips, istället för att liksom 10 produkter. Ja, dere skjønner, det är ett gott tips. Och jag vill anbefala eller visa er min favoritprodukt från Makemeka som jag har. Till nu har jag måste jag ha Makemeka sin julkalender nu i december så har vi ställer ut vad jag får där och till nu så har jag följt med i Vlogmas videon min och hela december. Och det är ju dessa produkterna har jag testat lång tid. Jag älskar det att det är samma med Makemeka i det hela tag. Och dessa produkter har betalt för mina pengar och jag anbefaller att testa. Ja, det var egentligen för over ett år sedan så köpte jag mig det palettet här från Makemeka eller som att jula. Makemeka sin Glowlight i facepalett. Och så först det är väldigt fint och lite. Jag tror när jag öppnade packen här från Makemeka så trodde jag att det palettet skulle vara mycket större. Men det är inte. Det är en liten facepalett där jag har ett bronzer. Den bronzen här har jag gott brukt ha på disse påmålen. Den är så fin. Bra palett på sommar när du ska reise. För exempel när jag reste när i sommar och sånt så likte jag brukt ta med det palettet här för ja egentligen jag brukt ja som sagt jag brukt en bronzer här och när jag gjort tom för det palettet här så kommer jag att köpa ett nytt igen för det är så bra och jag är inte väldigt glad i sån metall eller liksom sån papp packningar på facepalett egentligen. Och så har du en bronzer som heter Bronze It Up och så Glow It Up och en blush till som heter Blush It Up. Disse to blushene, ja, disse to blushene her da. Ja, det palettet her liker jeg veldig godt å bruke til hverdag egentlig. Og så er det veldig fin highlighter som jeg har faktisk på meg nå. Og jeg blandet bare, i dag har jeg bare på meg den Glow It Up blushen. Drikfri der, sånn, ikke, det er matte, ikke en matte bronzer liksom, det er liksom, den har litt fin glødende effekt da. Så det palettet jeg faktisk anbefaler, jeg tror en person du gir deg som elsker deg. Også et putter, en sånn veldig sånn som i glød. Det er da Makemeka sin Hello Putty Glow Powder Foundation. Jeg får en frosting. Det ble vel på to måneder siden. Nei, det er en måned siden. Og det, ja. Den her elsker jeg også å bruke hvis jeg ikke vil. Hvis jeg vil ikke ha den glødende effekten av det her, så liker jeg å bruke som highlighter. Eller sånn, og så bruker jeg også på lukkida da, og litt sånn, ja, for den gir sånn fin glød. Men ja, hvis du vil at den putter så inn glød, så anbefaler jeg veldig sånn naturlig glød. Ja, de har også den matte versjonen som bestilte på Black Week. Men den pakker meg ikke kommet enda, men jeg tror jeg har vist en av vloggene som er videoene. Det her vil jeg faktisk seriøst anbefale produktet her. I hvert fall anbefaler jeg tre produkter til Makemeka, og så vil jeg ha en krem highlighten deres, men en krem, ja, min favoritt må være egentlig den fra Blush Krem Blush. Makemeka sin Cheeky Blush, nå har jeg andre pakning da, men det styrer selv det er fargen, og den er så fin. Ja, den blushen her, altså det er litt stikk da, så... Og det gir så fin gull, se hvor fin farge det er. Det er så creamy, og jeg elsker å bruke det på sommeren, brukte det under sommeren.
Og det så kaller man pudderblush-ballen. Nei, men det her jeg må i fremtiden så større straffe med min kremblush. Eller kremprodukter fra Make It Mecca. Så det er med de tre produktene fra Make It Mecca jeg vil seriøst anbefale dere. Så nummer 4 på lista mi her, det er personlige gaver. Jeg setter faktisk opp to pris på personlige gaver. Venninna mi og venninne mine gjør meg en sånn veldig fin strikk, eller det strikka, sånn fin strikk. De strikka dette her, og jeg ble så rørt. Ja, nei, sånne gaver setter jeg veldig stor pris på. Og så er det fint med opplevelser. Som sagt, nå med mine venner, så er det til Oslo, eller sånn. Du kan spandere en tur til en by, for eksempel til Bergen, eller til Oslo, eller du kan spandere helg, og du kan spandere når du er ute og spise på en restaurant. Dere skjønner en sånn opplevelse, jeg tror alle setter pris på venninner og sånn. Sånn at ute og spise kan man også dra en sånn personlig gave, da. Og en ting også er aktiviteter, for eksempel kanskje dra til en julemarked i Oslo, eller i Bergen, eller hva faen det er, ja, julemarked, eller dra for eksempel på en skitur, sånn forskjellige aktiviteter da. Sånne forskjellige aktiviteter, utsetter, eller noen andre aktiviteter, for da bowling, kino, ja, dere skjønner. Og så da, så der er strikke. Hvis du kan strikke, så strikker du denne minne, eller noe sånt. Nummer 5, det er gavesett. Det finnes masse forskjellige gavesett på Lyko, som sagt på Make Mecca, hvor andre er det. Kids er mye fine ting har jeg sett på sånn at de har til å lage gavesett for eksempel parfymer på sin deo, sånn, ja, til damer eller veninner, eller gavesett som hudpleie, sminke, det finnes masse forskjellige profils, så det burde dere sjekke ut. Og neste ting, nummer 6, det er faktisk gavekort. Gavekort, vi setter alltid spørsmål av hvert år. Uansett om noen gir meg til bursdagsgave eller noen julegave, setter jeg veldig stor pris på gavekort på senteret, der venninna din bor for eksempel, eller på et spa-hotell, eller på en butikk, favorittbutikk, en klesbutikk, sminkebutikk, hudpleiebutikk, dere skjønner. Gavekort. Kort, og da kan du sette penger hvor mye du føler din person trenger. Så da kan en person unne seg noe godt da. Og da er det, nummer 7, det er hudpleie. Jeg setter alltid stor pris på sånne hudpleie. Og hvis du initierer veldig god hudpleieprodukt til personen, veldig glad i hudpleie, så vil jeg faktisk anbefasere av det. For det er veldig bra produkt, og det er ikke for dyrt. Jeg har hvertfall 3 produkter fra CeraVe. Dette, ja, vi kan starte med rens da, for jeg føler rens er veldig viktig. Å kjøpe en veldig god rens til personen er veldig viktig, og da har vi faktisk anbefalt fra CeraVe, fordi uten disse, ja, disse rensene her fra under parfyme, jeg har hvertfall de her, Hydrating Foaming Oil Cleanser. Dette er en som en oily cleanser, som må bli kontakt med vann. Kan du ta etter da fjerne sminka. Den er ikke så, den bruker jeg ikke så ofte, men jeg bruker mest ofte den fra den her. Hydrating Cleanser, det er veldig spesielt konsistens, det er nesten, det føles som, jeg visste ikke det var sånn konsistens, så jeg kjøpte det, det var liksom sånn, det føles som det var en fuktigstremt konsistens, veldig sånn, fuktigstremt konsistens, og den gir massevis av fuktighet, og den for å se av jeg anbefaler faktisk på det sterkeste og drøy i bruk. Så det, de produktene her til CeraVe finnes litt forskjellige, hvor mye det er oppi de, det er en som er i 2,30, det er den minste, så derfor setter jeg den fotoskremmen av fisk, også anbefaler fra CeraVe. En moisturizing lotion, og veldig, veldig, veldig til hud. Er veldig god, også en veldig drøbel, og gir massevis av fuktighet. Og så er den største personen vi har i produktene da, som jeg har 473 ml. Så hvis du vil at den personen eller venninne vi skal teste ut, så vil jeg anbefale til den minste, ja, så den minste i rensene også, i hvert fall. Og vet du, det er gjerne 2,36 ml. For da kan jeg teste det litt ut, og det er sånn en minstørrelse jeg synes er veldig søt. Jeg må ta det jo litt fortere, sånn en lang video. Og siste ting til venninne du kan gi, det er klær. Sånne klær fra Nike, fra Nelly, fra forskjellige butikker. H&M har veldig fine klær, faktisk. Så klær er en lifesaver. Ja, og neste ting, det er hva man kan gi til mor sin, mamma sin. Og det første det vil jeg si er intervjuer. Hvis du bor hjemme, så vet du kanskje hva mor din har intervjuer hjemme, hva du liker og sånt. Kanskje duftlys er et anbefaling som intervjuer. Duftlys, de fleste mammaer blir glad på med intervjuer, er veldig god tips. Det er veldig mye fint på HomeHome og Nille. Nille er veldig billig og veldig bra, har jeg hørt. Nummer 2, det er spa. Ja, og du kan sponse dem. Med et spa-helg, for eksempel. Der er det spa, og det tror mamma min hadde sett veldig stor pace på. Ja,
Så jeg hadde selv satt veldig stor pris på det. Det tror de fleste mamma hadde også satt veldig stor pris på det. Neste ting, det er opplevelser, som sagt. Opplevelser kan være bra på en hellig tur til et by. Eller kanskje en gang i sommeren, så kan det du og moren din kanskje dra til bare det, ha en jentehelg da, i Spania, eller noe sånt. Eller kanskje en gang som kan dra til to i USA, så kan du sponse det, og dere skjønner. Så det finnes mye fine opplevelser man kan gjøre med moren sin da. Det vil jeg si. Og noe med fine hudpleie, som sagt, veldig gode hudprodukter til mor, for eksempel. Du får veldig mye sånn dusjekjøpning, sånn kanskje en dyrere hudpleie, for eksempel. Ja, for eksempel en dyr hudpleie som er rett i bord, er veldig dyrt, har jeg hørt. Øyekremer, serum, disse tre, retinol, øyekrem og serum, veldig god. Hvis du kjøper veldig gode av de tre, så er det veldig dyrt, eller bare lage som sagt en hudpleie-set. Det er veldig god tips. Neste fem, som mommi har velget, pleie til kram som body lotion, kremer, forskjellige kremer, fotkrem, håndkrem, body lotion, body cream. For eksempel sånne pleie til kroppen din, kroppen liksom er veldig god, the body shop er veldig gode. Så the body shop er faktisk anbefaler dere. Og så er det nummer 6, det er gavekort, for eksempel på et spa inn, på et spa hotell, dere vet det, eller på Kicks, på Rituals, og sånne ting da. Nummer 7, det er favorittprodukter som mor din bruker mye da. For eksempel hvis mor din bruker mye på kremen som mamma gjør, eller et spesielt merke av en produkter. Kan du kjøpe av de spesielt merke mor din, kan du kjøpe de produktene dem, hennes, eller favoritter altså. For liksom favoritt, ja, favorittprodukter generelt, som hun liker da. Og en siste ting som jeg veldig tror mor er veldig glad, er parfyme. Sånn veldig god, dyr parfyme, ja. Neste ting, det er kjæreste og bror. Og det første, det bror min, de fleste gutter bruker jeg mye treningstøy. Hvis en person, kjæresten og broren min da, trener mye, så treningstøy. Nummer 2 er bokser, for eksempel Calvin Klein, Bjørn Borg, Tommy Hilfiger og dere skjønner. Og så er det parfyme og deo. Da har de i Kitsch for eksempel har laget set, og sånn er innholdet en parfyme og deo. Jeg vet at broren er veldig glad i Calvin Klein, vet jeg. Det, altså Calvin Klein har vært bare sånn set da, at det er en deo parfyme i, tror jeg. Og det fjerde ting, det er gavesett, for eksempel gavesett på hud. Altså, jeg vet at gutter hater å bruke penger på hudpleie. Så tar vi anbefaler kanskje å kjøpe gavesett av hudpleieprodukter. Som Kisa, Lyko har, og masse forskjellige butikker også. Og neste ting er klær. Hånden er veldig mye fin i gutterklær, for det er med hettegensere. Dere skjønner klær. Leser. Altså, sånn der. Også Sara er veldig fin i klær til gutter. Andre klesbutikker. Men jeg trenger hvis det ikke er gutten, så må du skaffe deg AirPods. Det trenger jeg absolutt alle. AirPods, alle trenger jeg. Når man sier at kanskje kvalitetssiden med kjæresten eller broren din, filmpleier eller dere ser, sånn, er dere begge to er sammen da, så jeg skjønner. Og det siste, det er hva du kan gifte til faren din, og det er, hos pappa veldig glad i pappaen min da, det er joggedresset. Ikke at kanskje kjøper en sånn mye dyrere joggesett, det tror faren han har satt veldig stor pris på. Pappa bruker veldig mye joggesett nå, han er generelt bare chillere hjemme og sånt. Nummer 2 av boksere, som sagt, Calvin Klein, Tommy Hilfiger, Bjørn Borg og ja. Nummer 3, det er en veldig god mannparfume. Jeg elsker å gode mannparfume forresten. Jeg elsker gutter som bruker parfume, fy faen, det er dårlig. Da blir jeg fort forelsket. Nummer 4, det er gavesett, for eksempel hudpleie-set, som jeg vet om mange gutter som tror jeg bruker penger på hudpleie, parfume-set. Husk om det er også perfekt. Og så er det gavekort på for eksempel på en butikk, for eksempel på, ja, det er bare gavekort for eksempel i favorittbutikken deres, og dere skjønner. Og så er det hudpleie, som de fleste som sagt, mange ganger vil jo nærme at menn er ikke så glad å bruke penger på hudpleie, det kan jeg bekrefte seg. De fleste gutter jeg kjenner da. Og så er det siste, da er det klær. Hå med veldig mye klær til gutter, har jeg sett, og det kan bekrefte. Og hvis du liksom ikke vil bruke mye penger på klær, så er et tips der å kjøpe klær på Thais. Det finner du veldig mye billig og bra, også til venninner og egentlig alle. Hvis du ser at, altså hvis du søker noe på Thais som du gjør seg
Fikir en søk. Jeg prøvde å søke på Thais, ikke sant? Og så prøvde jeg å søke på Sara Plagg. Og der fant jeg veldig mye bra og veldig billigere pris. Thais, perfekt. Så det var den første videoen i desember. Som sagt, det kommer, i morgen kommer en video, så det bør du lede til. Og dere får egentlig en video hver dag, så hadde jeg satt veldig stor pris på om dere ville abonnere på kanalen min, like og kommentere, og litt mer liksom, tilbakemelding på det. Og selvfølgelig tilbakemelding på absolutt det jeg gjør. Det gjør meg med at jeg får mer motivasjon, og dere ser har jeg fått mange meldinger at jeg er veldig, dere gleder meg til mine videoer i desember, og det. Så det er veldig stor pris på. Så ja, håper dere til videoen, da stopp tommel opp. Abonner selvfølgelig på kanalen, så har dere stor pris på det. Jeg kommer til å ha akkurat mye på Insta-stories og frem av deg, hvis dere vil følge meg i samme dag, vil jeg ha sånn. Og egentlig, og da snakker vi med sånn i neste video. Så bye, Mara. Ha det.